Beitostølen helsesportsenter ligger på 830 meters høyde i Østre Slire ved inngangen til Jotunheimen. Anlegget har kostet vel 8 millioner kroner, som i det vesentligste ble innsamlet under den berømmelige Røde Fjær-aksjonen i april 1966. Jeg får fortelle om Lions-klubben Valdres. Jeg var president der i to perioder, og i den forbindelse så ble jeg selvfølgelig kjent med Erling Stordal. Aktiv rekreasjon, det er ganske enkelt at trening gjennom de forskjellige idretter som vi har her, det er da et behandlingstilbud som nå er godkjent på linje med fysikalsk og medisinsk behandling. Veien er i grunnen allerede staket ut. Det er fra passiv syketrygd til aktiv helsetrygd. Han var jo et geni, Erling Stordal, det må jeg jo si da. Jeg vil gjerne få benytte denne anledning til å gratulere de mange, både i og utenfor byggekomiteen, med hva de har oppnådd ved byggingen av dette helt spesielle og enestående anlegg. Kjære Lions, for 22 år siden så hadde jeg mitt første møte med Beitostølen. Jeg hadde akkurat blitt småbarnsmor til to, og hadde akkurat blitt funksjonshemmet. Og jeg hadde rett og slett ingen anelse om hvordan jeg skulle løse hverdagen min. Jeg kom opp til et miljø hvor jeg fikk rollemodeller og fikk lære meg de teknikkene som jeg skulle ha for å løse hverdagen. Forrige gang var det Lions som skapte Røde Fjær-aksjonen ved å skape Beitostølen helsesportsenter. Nå trenger vi hjelpa igjen. Så hvis dere har lyst til å være med og skape muligheter for dem som i dag faller utenfor, så inviterer vi dere med på dugnad. For at vi skal være sikre på at brukerne som kommer til Beitostølen skal få det best dokumenterte rehabiliteringstilbudet til enhver tid, så må vi forske. Og når kunnskapen skal tilbake til praksis, så skal den ikke bare tilbake til Beitostølen helsesportsenter. Den skal til alle brukerne, til de kommunene der de bor, sånn at forskere rundt i hele verden får vite om oss. Vi blir synlige og attraktive samarbeidspartnere. It's a great pleasure to be able to comment on Beitostølen and to look to it as a model for the world. And I think what's for me is so impressive is that this program, which started in 1970, is so far ahead of the curve that it was only in 2001 that the World Health Organization recognized or formally identified the importance of participation. Beitostølen helsesportsenter var spesielt viktig for meg i tida etter skaden, fordi det viste meg en vei videre. Altså, det gjorde at jeg fikk forbilder å se til, og eksempler på hvordan jeg kunne gjøre ting, og et miljø som kunne støtte meg på den veien. Og resultatet av det var jo det at livskvaliteten min gikk glassalt opp. Det er ingen tvil på at det er flere foreldre og barn med innvandrerbakgrunn som har en stor glede og nytte til å være med på et 3 ukers rehabiliteringsopphold på Beitostølen helsesportsenteret. Men det å være innvandrer i et land hvor du ikke har noe nettverk, gjør det enda vanskeligere for dem å splitte seg og dele familien i to for å komme seg til et langt opphold på Beitostølen. I et samfunn hvor vi snakker om mangfold og integrering, trenger vi å tenke på inkludering. Veien til inkludering er å tilrettelegge for at de familiene klarer å komme seg samlet til Beitostølen helsesportsenteret. Jeg er enslig foreldre, en mamma med 2 gutter med spesielle behov som fikk den tilbuden. Og det er hvis det var tilbudet sånn, jeg kunne ikke ta en av barna, jeg måtte dessverre si nei takk for tilbudet, fordi jeg har ingen som passer på barna mine. For oss som har bodd i Norge i generasjoner, vi har Beitostølen helsesportsenter i våre hjerter. Nå handler det om at de som kanskje ikke har vært der så lenge, mennesker med innvandrerbakgrunn, også får anledning til å få Beitostølen i sitt hjerte. Gi muligheten til de som kanskje trenger det aller mest, men da må det tilrettelegges. Et familiehus hvor nye grupper kan komme sammen med de som alltid har brukt Beitostølen, få den hjelpen de trenger, og utvikle seg, bli det beste utgaven av seg selv. Kom igjen, støtt familiehuset på Beitostølen. Alle de som i dag har vært med fra regjeringen, fra Stortinget, og ikke minst, vi kan nesten si, våre venner, kronprinsen og kongen. Og det som i grunnen kanskje er konklusjonen, det er at vi peker videre. Vi skal ut i verden med dette, og der hvor det kanskje trengs enda mer. For 50 år siden var Lions med på å endre samfunnet. Da Beitostølen helsesportsenter ble etablert,
etter den første Røde Fjær-aksjonen i 1966. Med aksjonen Røde Fjær i 2020 ønsker vi nå å bygge Lions familiehus. Et nytt tilbud for barn med sammensatte behov, innvandrerbakgrunn og deres familier. Sammen endret vi samfunnet for 50 år siden. La oss gjøre det igjen.